Du må hoppe. Rune, Rune, jeg må si det, dette her er skikkelig gøy. Åh, men, åh. Åh, shit. Hvis ikke er det. Men, hei, nei, åh.
Da holder jeg jo oppe. Fetch. Trengte skuddet. Oh, nice. Nei, hva er det jeg blir da? Jeg har ikke skudd, David. Au, nei! Flaug! Smooth. Oh. Ah, awesome. Oh, du traff flaten.